dreymar. För en 3-4 døgn siden så hendte det at det kom onkur landarfull flaualda. Man sa at inn i portalen at det er fløtt inn av Vesterva i havn og ærestand. Det var østene mest i norra. Jeg var ikke om det var nottene fyrir til 2 netter og åren. Jeg drømte jeg stod nere ved Sjøvarmalan. Og så kom det var en ikke en naturlig alta. Det kom akkurat som en tsunami alta. Ikke ekstremt høy, men hun breit ordentlig. Jeg måtte ansa meg. Her som stod, her breit hun. Men det som var, hvis en dreimen hun, det var så alt leie. Men for meg, det enda vi at jeg hørte kaur. Sintja av norskun. Så det som jeg har hørt til at dette var også vært mest i norra. Jeg hørte et kaur, først kaur, til det sunko av sånn gøte danskun, norskun. Ja, han kommer snart. Jesus kommer snart. Jeg minns hvordan leie var med det sunko. Jeg hørte at jeg hadde hatt førska koner. Det var sånn konekaur. Jesus kommer snart. Og hva er det så gjør vi med at i høyre vårt hva en landarfull flaualda. Ja, det drømte jeg. Og andene visste meg da, tog at han forbindet det ved Jesu atterkomme. Tog at Jesus sier i Matteus 24 at det skulle være hjertskjoltar av imsunstøvun, hvor jeg hver, og at skjeggvanner skulle uila, stender King James. Skjeggvanner, det skulle kvuja og råaløse til at hev og skjegg var brauta. Det skal komme avfrier i nokturna, avskil, vinter og hev. Det skal fære av leie. Underlige ting skulle hente, og det henter i veksande grad i det. Det gjør det. Alvorlig og i veksande grad. Det gjør det. Særlig siden 2011. Jeg følte ikke vel jeg så ikke hva det hente. Her at det 2006, 8, 9, du kunne hitja, du kunne følge vi, det var løyte så spesielt som hente. Og i 11, 12, 13, 14, 17 det bare, det vekser. Øyelig anegg, flaualter, vannflauer, hjerskjoltar, eldgås, adlastene. Gjøren vil rist til. Og skjeggvanner og vindaner, kraftige vinter og til vårt. Stormar, bare fylla hus under altså. Til det som hender, til det som kommer å veksa, og dette føingarversener, dette et tegn som Jesus gjever okken i Matteus 24, hans herre atterkomme, tog hørte i kaure sinja, han kommer snart, Jesus kommer snart. Og jeg frøttest, jeg skilte det ikke ta, men så, jeg halte det var 2 der at han også høyre det, og så ut av portalen, og høyre folk sier at onker ondalt hente sjøvn og nått, en ondalt i flaualda. Ja, jeg drømte det i 4 nåttene. Og et annet ting, det sørste vetur, så drømte jeg Osland, jeg var i Oslandet, og jeg fører inn i en tjaukirkju, da kallet det Þjóðkirkjan, det som sverre til okkara falkakirkju. Og her så du 3 folk, og snakka av, det så du lukka som hver sånne bantje, og de vendte seg, de snakka av, og rønte snakka om Bibelina, og de dødde ikke, de var fullkomlig avvitande av lysen, det hørte jeg. Jeg minns hva de snakka om, men jeg sier vita lyd, altså det vita lyd. Men jeg stande bare her, og jeg slett ikke en pastor av oss ned, men så hikker øynene på meg. Og han sier, kan du ikke komme og hjelpe oss?
Kanst du ikke komme og hjelpe oss? Så hender det at en kona fra California skriver til meg for en måned siden. Varst du i 2012 og 14 var jeg i Íslandi vi 5.000 traktater for jeg fer. Jeg fikk 20.000 traktater da. Og så har vi ungar islandskar haft, og jeg har slett ikke atla meg til strave. Men så skriver hun til meg. Hun skriver, "You need any Icelandic tracts. Are you going to Iceland?" Og det rekker på til hjertet. Ja, jeg ber til herren om det ta. Jeg takker herren for dreimen, og skal det færre sommer, så ber så i bandet etter færre. Og såneren øyne halar og mye. Det har stått hvis du kom til Íslands i sommer. Vi suttjast, han kommer alltid her av påskon eller i sommerferien, vi da sast, men så at nu har vi gjort det, nu ferdig til Íslands. Og så skriver hun at han nå, ta i sida, til hun heter hun åpenbart en nok så velhavende kona, og hun bor i California, bort vi her som chick tracts, prenta traktater, en eldre kona her. Og hon har så betalt alle traktatene jeg finner ikke her til. Jeg vet ikke hvordan jeg var ganske, jeg har alltid betalt halvt tusen, førskar, islandskar og enskar. Så nu har vi finnet 20.000 islandska traktater, og nu skriver hun til meg, grunden til at hun har skrivet til at hun har drømt tver eller trudjaferer Ísland. Akkurat nu, Ísland. Hun kom til Ísland. Hon kom siklande frialig til landet, og så gikk hun rundt og hukte. Domte vel landet, og tog ble hun anmynt. Tog en drømte til eller trigefer, tog skriva hun til meg, "Do you need any more tracts?" Sørst du? Hon bor i California, bygg vi her, herren taler til meg for en halv åren siden om Ísland, og nu kommer det, nu får jeg sommerferie nesten mye det, og nu fer jeg til Íslands i 2 viker, vi 5.000 traktaten, køyre en ring rundt Ísland, stedje tja sonen kommer, han arbeider av Møyvatni og han feraskrivstod her, stedje nekka det her, vi er til Reykjavíkar, feris tja falski som vi kjenner i Reykjavík, trutja for det er, annars køyre jeg rundt atur og atur til Seidsfyrar på 2 viker. Sov i bilen og jeg sov på seg. Stedje her som vi suttje en høyte potter til å vaska meg øyne for deg til man svarta nek til man gong så sånn her. Annars bøyde traktater ut. Dup. Ja, 5.000. Detta var ditt liv, øyde da. Detta var ditt liv. Om himmel og helvete. Om Jesu blau, Golgata kross, fullgjørt verk. Du kan ikke frelse deg selv om vi til egne verskon. Det er fullgjørt verk. Du må takke med deg. Du må takke med deg nøyene. Du må takke med deg frelsene som Jesus har gjort. Det er alt fullgjørt. Takke med deg nå. Stå til grøyt. Take det livet. Ja. Herren arbeider. Og han arbeider til det som jeg vil si der. Han arbeider jøkken dreymar. Jeg minnes en ut 2020, eller var det nødjo. Jeg bor i en skala, jeg røste meg opp, jeg lette meg akkurat i buksene, så høyre en rød sier, Eikbank i ferden. Så kører jeg ut etter, ut Runavigar, kører jeg ut derfra, Eikbank i ferden. Hørte du Arjen? Hørte da? Bipp, Arjen. Ja. Til Løyvi i andanen. Man kan høyre så ut, man kan drømme så ut. Og det er alt lukka som du vet, vi tar året, vi bruker året, vi etter til, og vi tar akkurat retningssnører, men vi tar øysen i høyla i andan, og han hever en rød, han taler. Og vi fyltja. Det er ikke bare i gjerningen av apostlene at en maver sier vi Paulus, en makedonsk maver, kom over her til åkken, vi tar bruk for der. Nei, jeg drømte det siste veter. Kjem til å hjelpe åkken.
Og nu fer jeg at hjelpa dem. Fer til Íslands at hjelpa dem. Det er det minst jeg kan gjøre. Hold i andre vi. Amen. Men ta jeg bygge kvaldan her, Arne for sova. Så bygge Herrens nerver og også i meg min sove. Og så sier vi Herren, her er det noe særlig du vil gjøre med hverandre ved, eller vise meg, eller minne meg av, så tala til mun i drømme, sier vi Herren. Jeg sier det vi Herren. Du er velkommen å tala til mun i drømme. Så bygge vi gjør jo amen, og så sover vi. Og det er ofte at det drømmer ting. Eller i jøkken løy vi har vi drømt ut vårt ofte. Hørst og se og drømme og finne på fra Herren. Og så kan jeg ståle på at det er fra Herren, og så føler man også at hatt er fra Herren. Hatt er fra Herren. Og man ser det, pura grått, her taler jeg Herren. Og så tror man over be til han og give noe løyve til det, eller be om det, du vet det. Til å gjøre klart, og i øynene sjølven til å ta med ut det. Det er det. Og gjøre Herren lukka som, ja, hva skal man si, en innbjøring. Ja. Til annars som bare drømte akkurat, jeg vet for Herren, jeg kan ikke vite ordentlig. Jeg vet ikke, det er kanskje. Men hvis du tåser vi Herren om det, og først, ja, hvor skulle du så ikke tro at det var fra honom? Jeg vil håpe hatt det gjør til høyla sindur veriligere fyrt der, at man kan tåse vi Herren om allting, og få. Amen.